Har dere vært flinke alle sammen? Ja. Skal du fortelle litt, Roger, hva vi skal gjøre? Ja, som dere hørte, jeg heter da Roger Gressberg, og disse heter ikke også og videre. Han heter Anders Sjøberg, og han heter Kristi Stadstammen. Og vi er fra Kongsvinger, rett den retningen der. Men vi, jeg og Anders, vi har jobbet sammen med masse barn, og vi har lagd musikk sammen med barn, sånn som han sa i stad, og vi skal prøve å spille dette. Det er en verdenspremiere, faktisk. Det er første gang. Og det er ingen av disse sangene som har vært spilt utenfor den skolen der vi jobbet før. Så dette er ganske spesielt, faktisk. Er det noen som har hørt om Lars Monsen? Nei! Er det ingen som har hørt om Lars Monsen? Ikke? Foreldre har hørt om Lars Monsen. Ja, det var noen som har hørt. Der er det en som har hørt om Lars Monsen. Da er den sangen... Ja, de som har hørt om Lars Monsen. I følge den sangen her, så har Lars Monsen en kjæreste som er en elgku. Det passer ganske bra til elgene. Jeg må kanskje si at det er ikke vi som har krevet alle tekstene. Nei, det har vi sagt. Det er en jente på, hvor gammel er det? 6 år. Hun var veldig Lars Monsen-fan, og hun har laget den sangen. Og Lars Monsen har til og med hørt den og sa at den var kjempebra. Da skal vi ta den. Nå er det ikke lyd, eller? Er det det? Ja, greit. Ja da. 1, 2, 3, 2. Lars Monsen er en villmarksmann. Han fisker om promper. Han reiser sammen med hunden sin. Han sover i gapahuken sin. Han spiser og fisk. Han har masse skjegg. Og han får snø i skjegget. Han slipper å vise legget. For han er kul, han er kul. Han er kjekk, og han er slu. Han er Lars Monsen. Og dama hans er ei elgku. Han har med seg et stormkjøkken fordi han skal til Nordpol. Han vil snakke med pingviner. De gjør så han griner. Men han er kul, han er kul. Han er kjekk, og han er slu. Han er Lars Monsen. Og dama hans er ei elgku. Han er kjekk, og han er slu. Han er Lars Monsen. Og dama hans er ei elgku. Tusen takk. Nå tror jeg dere alle vet hvem Lars Monsen er.